Ivar Horneland Kristensen, og før du får ordet, så må jeg be salen om å være i ro i respekt for de som står på talerstolen, sånn at det blir stille i salen. Nå kan Anders Ørne Rødberg Larsen fra Oslo gjøre seg klar. Vær så god. Dirigenter og partivenner, hvert minutt er det mennesker i Norge som opplever og erfarer velferdssamfunnets tjenester. Det er unge foreldrepar som har fått barnehageplass. Det er pappaen som er bekymret for at sønnen sin sliter med å lese. Eller det når egne foreldre blir dårlige, kanskje demente og trenger hjemmehjelp eller sykehjemsplass. Disse situasjonene kjenner vi altså alle igjen i. De er eksempler på sannhetens øyeblikk. Sannhetens øyeblikk er når du og jeg selv erfarer hvordan tjenester vi beslutter i kommunestyret oppleves i praksis. Vi som jobber med politikk må hver dag jobbe for å forandre Norge og strekke oss for at mennesker får den hjelpen de trenger når de trenger den. Derfor må vi gjøre følgende to ting. For det første må vi som sitter i kommunen jobbe for å forbedre, forsterke og fornye tilbudet til våre innbyggere. Det er vi i Arbeiderpartiet som i mange år har kjempet frem og bygd opp velferdssamfunnet, og det er derfor vi som skal videreutvikle det. Det er vi som skal stå på barrikaden for at tjenestene er tilpasset enkeltmenneskets behov. Det er vi som skal ta ny teknologi i bruk for å skape bedre tjenester. Det er vi som skal sørge for at kommunene er innovative og at vi organiserer arbeidet fremtidsrettet i samarbeid med de ansatte. Det er vi som er velferdspartiet og som er garantisten for fellesskapsløsningene. For det andre må vi som sitter i kommunene ha nok ressurser i form av kompetente medarbeidere og penger. I Oslo-regionen vil vi i løpet av de neste 15 årene bli 350 000 flere innbyggere. Samtidig skal vi ta oss av eldrebølgen. Det innebærer at vi må bygge flere sykehjem, skoler og idrettsanlegg. Oslo-regionen har en sammensatt befolkning, og det gjør at vi må skape komplekse velferdsløsninger som møter folk i deres situasjon. I min kommune Asker er det mange som tror at de kan klare seg uten velferdsløsninger fordi de kan betale selv. Vi vet at det er feil. Selv for de som har god økonomi kan ingenting slå ut moderne offentlige velferdstjenester. Derfor er det her slaget skal stå i valgkampen til høsten. Vi skal få folk i høyrestyrte kommuner til å forstå at det er Arbeiderpartiet som kan sikre den moderne, gode velferdsløsningen i kommunene. Derfor må regjeringen sikre at fordelingsnøkkelen og kommuneopplegget tar høyde for utfordringer også i vestkommuner, vekstkommuner rundt de store byene. Det må nemlig ikke bli slik, kjære landsmøte, at det fellesskapet som vi står for settes under press ved at høyresiden vinner frem med sin markedstenkning, fordi vi selv ikke klarer å levere gode nok tjenester. Og det gjelder også for vekstkommuner. Kjære Helga, Raimond og Jens, vi skal sammen vinne valget. Og jeg skal love dere at i min kommune så skal jeg møte velgerne, skal gå på husbesøk, fronte våre politiske løsninger, slik at vi vinner valget og kan forandre Asker. Det gjør jeg i forvissning om at den regjeringen som jeg er stolt av, og som leverer gode resultater, holder sin del av avtalen og sikrer et godt kommuneopplegg for vekstkommuner i sentrale strøk. Sammen skal vi sørge. Takk.